på den tiden der, vi hadde rykt ned i 2016. Jeg spilte i Obos i 2017 da. Og det var litt sånn sviktende begeistring rundt oss når det å gå i partnermøter på den tiden der handlet også om en tiggerferd. Egentlig. Altså hvordan klarer du å generere mer partnerinntekter? Og samtidig så har det jo vært, altså Bodø/Glimt som klubb står veldig sånn sterkt i samfunnet i nord. Vi er ofte på sånne undersøkelser som blir sagt å være den sterkeste merkevaren i Nord-Norge. Og den byen som vi bor i har en ambisjon om å være en grønn smart by i verdensklasse. Så for oss så var det et... Hvis vi som klubb skulle kunne ta en posisjon, for det var mange som ønsket, som kom inn da, som egentlig ønsket, hvor langt kan vi dra denne klubben i forhold til det vi har av ressurser og det vi ønsker å være for byen. Og litt sånn, litt som Barcelona, more than a football club, hvordan kan vi være mer enn bare å spille hver 14. dag på Aspmyra. Så var det, hvordan finner vi den nerven som gjør klubben mer relevant for byen, for befolkningen, det at de ønsker å komme hit, at vi snakker til hjertene til folk, eller også at næringslivet rundt oss og samfunnsliv, offentlige aktører også, kunne oppleve klubben som et relevant sted å være. Så vi begynte egentlig å søke den veien og var med på mye arrangementer ute i byen, sånn innovasjonstalen og sånt. Og så var vi med på en frokostmøte i det er i november 2018, hvor vi møtte en BDO hadde en næringslivsfrokost, og hvor vi møtte en mann som heter Tom Houston. Og han tok for seg FNs bærekraftsmål som kom i 2015, og så snakket han veldig sånn god inngang, hvor noe går jo bra, også på sånn globalt nivå, men så er det mange ting som kommer til å gå rakt opp skogen hvis ikke vi som enkeltindivider eller virksomheter rundt oss begynner å ta tak og få til konkrete handlinger. På det frokostmøtet så sa han, vi må få til den største grasrotbevegelsen som verden noen gang har sett, for du må endre mindsetet til både personer og bedrifter. Hvorfor ikke da tenke idretten som en bærekraftshub, eller det som da var på engelsk, a sustainable hub da? Det var en idé om at hvis vi er en klubb i Bodø som har mye oppmerksomhet, både nå også nasjonalt etter hvert som vi har hatt suksess, men vi... Den oppmerksomheten må gjøre at mange ser til oss, vi har mange møteplasser, vi har mange nettverk. Så vi begynte å kjenne på, kan klubben være en møteplass og kommunikasjonsplattform for fremtidige bærekraftige løsninger? Det er veldig mange som går løs på bærekraft, tror jeg, både av klubber og virksomheter. De starter egentlig i det som er husreinholdet. Altså, de snakker egentlig om hvordan kan vi som virksomhet være bærekraftig for å være troverdig og bare synliggjøre at vi er. Men vi ønsker å være altså noe mer. Vi ønsker å legge til rette for at næringslivet rundt oss og samfunnet tar egentlig konkrete handlinger. At vi kan være med å inspirere verden rundt oss. Og det startet egentlig i november 2018, og når vi dundret inn i 2019, så hadde vi heller ikke noen ryggpartner. Så vi bestemte oss for at okay, da kan vi, verdiene våre er gi alt. Og så skriver vi gi alt for en bærekraftig framtid på ryggen. Og i stedet for å gå etter én partner, så finner vi næringslivsaktører rundt oss som ønsker å være med på den reisen for oss. Så vi tok et strategisk valg. Og rundt det der gi alt for en bærekraftig. Mor min, hun synes jo det var et topp. For guttene gir jo alt ut på banen. Og så måtte jeg bare sitte opp understår det for en bærekraftig framtid. Og det var egentlig starten. Vi fikk inn den første bærekraftsambassadøren var det lokale, regionale renovasjonsselskapet. Altså Iris. De vil aldri ha gått inn som partner. Vi tror ikke lenger på ren logoeksponering. Vi tror ikke på den tradisjonelle måten å tilnærme seg næringslivet. Vi tror at det må være noe mer der for partnerne enn logo. Det å regne det hjem og vise at så mange minutter er vi på TV. Eller, men det må være et reelt partnerskap hvor vi kan sitte og det bevege oss fra en tiggerferd over til å sitte og snakke strategi og strategiske løsninger. Hvor er det de ønsker å gå? Det er de historiene vi ønsker å snakke. Så gi alt for en bærekraftig fremtid gjorde vi et halvt år, men så måtte vi, for å være troverdig, så måtte vi ned til Diadora, for det er vår utstyrsleverandør. For da måtte vi begynne å spille i bærekraftige drakter. Så vi inviterte oss ned til Venezia. Der er jo bærekraft, altså hvis vannstanden øker der, så forsvinner jo hele. Så de var egentlig veldig, ble veldig glad når vi kom dit med det initiativet vårt, og vi spiller jo i dag i resirkulerte drakter laget, resirkulert materiale i alt det vi gjør, og sånn tenker jo Diadora nå i mye av det de gjør. Så vi har gått den inn. Da måtte vi brande det om når vi skulle dit. Vi kunne ikke si gi alt, for det ga ikke mening internasjonalt. Så nu, da døpte vi det om egentlig til Action Now. Og etter der så har vi egentlig aldri snudd oss. Det har vært et strategisk valg, ikke bare internt i en klubb, for der tror jeg mange egentlig er i dag, men hvordan kan vi utvikle klubben som bærekraftsøv? Hvordan kan vi inspirere? Hvordan kan vi bygge dette enda større? Og vi
I dag det flere klubber som har startet opp. I forrige uke satt jeg i møte med Crystal Palace, Saint Etienne. Vi vet norsk toppfotball tenker i den retningen. Vi vet andre særforbund, Vipers på håndballsiden. Så vi ønsker jo, vi har jo en ambisjon om at ActionNow og den måten vi har utviklet et klubbprogram kan være det utgangspunktet som norsk idrett bruker. For i bunn ligger det jo en ambisjon om å gjøre dette til verdens største grasrotbevegelse. Så vi jobber ekstremt aktivt med å få ut den gode historien om hvordan vi har jobbet og det som skapt. Og i 2020 fikk vi jo prisen for årets sponsorat av sponsor- og eventforeninger. Det gjorde vi ikke i konkurranse med andre idrettsklubber, men i konkurranse med Telenor, Equinor, ja, det var flere, Orkla var der. Så det å få den anerkjennelsen for et klubbprogram innenfor markedssiden vår som da kan tjene som modell i resten av idretten, kjenner vi også en veldig sånn sterk stolthet i forhold til. Og det er jo en av de innovasjonene som vi har jobbet med de siste 3-4 årene. Ja, det er det definitivt. Altså, du kan si at bærekraft handler om tre dimensjoner. Det handler om, det vil jo alle sikkert som sitter og hører på, det er jo egentlig startpunktet. Det er selvfølgelig klima og miljø. Så det er den sosiale bærekraften, men så skal ting også være økonomisk bærekraftig. Og for virksomheter, for næringslivet rundt oss, så handler jo det om å faktisk se dette i et kommersielt lys. Altså, hvordan kan du gjøre dette til en kommersiell tenkning som at du kan tjene penger, da? Og for oss, det å gå den veien har jo vært med å bygge en større markedsinntekter enn det vi har gjort før. Og det handler også om, altså, klubbprogrammet vårt består av 5 pilarer. Og det kan si at det ene er jo selve bærekraftsambassadøren, det er 8 i dag, som ligger bak logoen ActionNow, som er ambassadører for det. Men så kan du ta det videre, så er det drakten vår som er vårt sterkeste symbol. I 2019 valgte vi å gå i helgrønt, og så fikk vi alle draktpartnere til å skifte sin logo over hele drakten til sitt relevante bærekraftsmål. Så vi spilte 2 bortekamper i helgrønt, uten logofritt, men med bare symboler for FNs bærekraftsmål. I år har vi brukt drakten som symbol, hvor vi spiller med en blå bortedrakt som en hyllest til havet. Så lager vi filmer rundt det for å promotere det. Det er et, jeg skal si litt om det nettverket etterpå. Vi har også en hvit drakt i år, som vi har fått bykartet inn i, og som handler om bærekraftsmålet, bærekraftige byer og lokalsamfunn. Så altså i den gule drakten vår, så vil folk se også at jordkloden er sydd inn. Altså vi har visjon for evig, da. Ikke sant? Og kan si at det kan handle om fotballklubben, men egentlig så handler også bærekraft om at planeten skal vare for evig. Så stort og ambisiøst er jo egentlig det å jobbe med bærekraft. Og så handler det om de små tingene som vi kan gjøre som klubb, men i det store bildet så er jo visjonen egentlig for evig for samfunnet og det som vi alle er en del av. Da. Sånn at drakten bruker vi veldig aktivt i kommunikasjon gjennom også å lage filmer. Vi har 3 mål med klubbprogrammet vårt. Det ene er å spre kunnskap om FNs bærekraftsmål. Det er å være med å bygge gode, trygge lokalsamfunn. Og så er det å få til handling. For det er mange nok sånne snakkeklubber rundt omkring. Så når vi setter oss ned med våre partnere, så skal vi få ting til sammen. Altså det å få til utvikle nye, fremtidige, bærekraftige løsninger. Det er sånne ambisiøse mål når vi har sett oss sammen. Hva er utfordringen innenfor dette området? Hva er utfordringen for oss? Så alt handler egentlig om å dra det i den veien. Vi har ikke én partner i dag som ikke har et ActionNow-løfte i sine partneravtaler. Og det kan være de som er kommet kort. De kan ha noe så enkelt som at de har en sykkel til jobben-aksjon. For god helse er et bærekraftsmål. Men at alle trigges og inspireres til å gå i den retningen. Så da har jeg nevnt 3. Det fjerde er egentlig akademiet, hvor alle lagene våre velger et bærekraftsmål per sesong. Og så gjør de konkrete handlinger. Det kan være at 15-årslaget vårt er besøksvenner på et aldershjem. Det kan være at vi rydder i strand. Men de får velge dem selv, sånn at de har et aktivt forhold til det. Og så jobber de med, det kan være 1 eller 2 ganger de gjør det i løpet av et år, men de gjør i hvert fall noe sånn at du skaper en bevissthet. For vi skal ikke bare utvikle spillere, men vi skal også utvikle menneskene. Og det er veldig få av de unge spillere som nødvendigvis går reisen og blir A-lagsspillere i Bodø/Glimt, men de skal sitte igjen med noe på reisen. Og det siste og kanskje mest innovative grepet, som kanskje også er det mest kompliserte for en del klubber kanskje gjør, det er at vi har jobbet ekstremt med nettverkene våre. For det jeg sier i inngangen er at klubben skal være en sustainable hub, altså en bærekraftshub, så handler det egentlig om at de møteplassene vi har, de skal handle om bærekraft. Før så hadde vi sånne frokostmøter hvor treneren eller spilleren var inne, og så drakk vi en kopp kaffe, og sånn går det i klubben, hei hvor det går, og så tok vi et rundstykke, og så dro vi. Men nå har vi bærekraft på dagsorden hver eneste gang. Det kan være at
noen i det, det nettverket har vi kalt Vi inspirerer Nord-Norge. Det kan være at partner forteller om ting som de har gjort, som de ønsker å formidle ut. Det kan være også folk som kommet kort, som ber om inspirasjon og innspill til hvordan de skal gå den veien videre. Og så har vi begynt, og det også en kommersiell tenkning bak det. Før hadde vi laks.no på brystet vårt. Nå spiller vi med fisken, altså bærekraftsmål, omkring livet i havet. Så nå har vi har tatt hele verdikjeden i sjømatnæringen fra fôrprodusenter opp til transport med oss inn i det. Og så jobber vi, hver gang vi møter, så jobber vi, for de har et behov for å snakke om omdømme og det de gjør på bærekraften. Så kan vi også snakke om hva slags utfordringer ligger i bransjen, så vi kan skape crossover fra andre næringslivsaktører, sånn at nettverkene våre er egentlig møteplasser hvor vi jobber sammen om bærekraft. For det viktigste bærekraftsmålet for oss, det bærekraftsmål nummer 17, samarbeid for å nå målene. Så hver gang vi setter oss ned ihop, så skal vi liksom trigge eller gjøre noe som går i den retningen. Så i sum, nå jobber vi også på nasjonalt nivå. Vi holder på å skape en allianse med Odd, som er kanskje vært den klubben som historisk sett har vært lengst fremme i skoene på miljø. Men sammen med Odd, Advansia, som er kommet inn som hovedpartner på ActionNow og BDO, så jobber vi med å skru på plass strukturer hvor vi kan skape en ressursbank eller en kunnskapsplattform eller møteplasser og være med å hjelpe resten av Idretts-Norge i sånn retning. Så vi prøver å bruke den erfaringen vi har høstet de 3-4 siste årene og det vi har skapt i klubben til å ta det ut og få det til å bli den grasrotbevegelsen som vi ønsker oss, men hvor vi samtidig ønsker å se på dette som en mulig inntektskilde også for klubben mens vi går da. Men ikke i et sånt grådighetsbilde, men at vi faktisk kan bygge strukturer og kompetanse og kunnskap som resten av idretten i Norge kan bruke. Nesten helt sånn uavhengig av idrett på et særforbundsnivå på norsk toppfotball. Så vi jobber hele tiden med det vi har skapt for å utvikle det videre, for faktisk å være en kraft i forhold til å skape en mer bærekraftig fremtid.